Staten varsler nå at mange av barna som fikk søvnsykdommen narkolepsi etter å ha vært vaksinert mot svineinfluensa, skal få erstatning. Det kan dreie seg om beløp i millionklassen. Norske helsemyndigheter slår fast at det faktisk er sammenheng mellom narkolepsi og vaksin. Det er fint. Takk. Da skal vi få sett på det. Antall erstatningskrav etter svineinfluensavaksinen vokser. Nei, altså her er det jo først og fremst journalene, og de er jo som du ser allerede ganske tjukke. Og denne lille gutten, han har hatt mye kontakt med helsevesenet etter at dette har utviklet seg. I går fortalte Dagsrevyen at Sigurd Bergsrud og 18 andre barn har fått søvnsykdommen narkolepsi etter at de tok svineinfluensavaksinen. Jeg synes ikke det er så innmari gøy å ha den sykdommen. Norske helsemyndigheter sier at det er en direkte sammenheng mellom vaksinen og sykdommen. Det betyr erstatning for barna. Hvis det er slik at de først utvikler narkolepsi etter at vaksinen er gitt, og det er en rimelig tidsmessig sammenheng, så ligger det nok an til medhold i disse sakene. Men erstatningsbeløpene vil variere mye fra sak til sak. Selvfølgelig med en varig tilstand som kan påvirke hverdagen i stor grad, så kan det dreie seg om hundretusener, millioner. Det betyr at barna får en oppreisning etter å ha blitt skadet av vaksinen. Spørsmålet er hva myndighetene som anbefalte den så sterkt har lært til neste gang. Vi har lært det som vi for så vidt har understreket hele tiden, men som det er viktig å minne seg om hele tiden, at nye medikamenter kan ha uforutsette bivirkninger. Så det må vi ta med i vår vurdering også i fremtiden. Men tar Folkehelseinstituttet noen form for selvkritikk i dag? Jeg tror ikke selvkritikk er det riktige. Det vi må gjøre er å lære, slik at vi kan gjøre enda bedre vurderinger ved neste korsvei. Det vil jo komme nye pandemier, og da er dette en viktig kunnskap å ha med seg. Europeiske legemyndigheter skal diskutere hva som bør gjøres etter at også Finland, Frankrike og Sverige har fått langt flere barn med narkolepsi.